13. juni 1974 gav Stortinget konsesjon for den største vasskraftutbyggingen her til lands, og alt sensommeren samme året gikk de første skotsalvene på anlegget. Staten har hatt fallretter i området siden 1912, men først i 1971 la statskraftverket fram en generalplan med to alternativ. Det ene var en utbygging mot Suldalsvatn-Hylsfjorden, det andre la til grunn en redusert utnytting mot Førrebotn i Jøsenfjorden. Valet falt på Suldalsalternativet. Det gav 40% mer kraft enn Førre-alternativet, og prosjektet fikk navnet Ulla Førre. Det var liten motstand mot utbyggingen, og et samrøystes kommunestyre i Suldal sa ja. Stri om sider ved utbyggingen var mer et utslag av usemje bygdene imellom enn motstand mot Ulla Førre-prosjektet. Den positive holdningen til å bygge ut kan forklares slik. Suldal er en utkantkommune der primærnæringene dominerer. Det var lite industri, og på grunn av fraflytting gikk folketallet ned. Da utbyggingen startet, hadde kommunen 1000 arbeidsplasser, og det var behov for flere. Under utbyggingen sysselsette anlegget på det meste 1550 personer. I planleggingen var det lagt stor vekt på omsynet til natur og miljø. I Suldalsalternativet dekker nedslagsfeltet 2000 kvadratkilometer i tre ulike kommuner. Suldal, Hjelmeland og Bykle. Hovedideen med prosjektet var å bygge et slags kraftstabbur, Blåsjømagasinet, med høgste regulerte vassstand på 1055 meter over havet, der en kunne hente ut energi når en trengte. Vassenergien blir utnyttet i tre trinn. Først i Saurdal kraftverk, så i Kvildal kraftverk, og til slutt i Hylen kraftverk. Ulla Førre-prosjektet spiller en nøkkelrolle i norsk energiforsyning. På grunn av stor effektinstallasjon, tilsammen 2040 megawatt, stor produksjonsevne, 4500 GWh, som tilsvarer 5% av den samlede årsproduksjonen i Norge, og ikke minst på grunn av den store lagerkapasiteten i Blåsjømagasinet. Hele Oslo kan få den strømmen de trenger en kald vinterdag fra generatorene på Ulla Førre. Anleggssenteret ble lagt til Sand, kommunesenteret i Suldal. På Garaneset bygde en opp anleggsadministrasjonen. Store verkstadhaller og lager ble også plasserte der. Det ble bygd bostader for de tilsette. Utenfor det gamle sentrum kom det nye kjøpesenter, og det ble reist ny grunnskole. Vertskommunen hadde store investeringer i starten for senere å kunne få inntekter av utbygginger. Det vesle bygdesamfunnet ble virkelig sett på prøve. På kort tid vokste folketallet med over 1000 personer. I bygda så en likevel lite til anleggsluskene. De bodde stort sett i brakkeleirene oppe i fjellet der de arbeidet. Brakkeleirene hadde ofte eget postkontor, egen bank og butikk. Anleggsarbeiderne kom gjerne til Suldal fra tidligere anlegg, som til dømes Eifjord og Folgefondanlegget. En god del suldøler fikk selvsagt arbeid på anlegget, og fra distrikter rundt var det mange vekependlere. Før anlegget var kommunikasjonen langs det vakre Suldalsvatnet, gamle dampen og ferja. Det var til dømes ikke vegsamband østover. Ferjeturen fra Suldalsosen til Nesflaten i andre enden av vattnet tok mellom 2 og 3 timer, og en Oslo-tur fra Suldal om lag 12 timer. Over 20 viktige vegprosjekt ble sett i gang, og mange av disse var til stor hjelp for det vesle bygdesamfunnet. 125 kilometer ny veg er et av resultatene av kraftutbygging. Nå kan en kjøre Suldal-Oslo på rundt halve tida. På grunn av den veldige transporten av grus og morenemasser til de store dammene, har vegene innover fjellet høy standard. Flyttingen av masser i området rundt Blåsjø, medan en bygde de store steinfyllingsdammene,
er enestående her i landet. Det gikk med 17 millioner kubikkmeter masse. Noe liknende ville en trenge dersom en bygde en 2 meter brei og 5 meter høg mur langs hele den norsk-svenske grensa. Oddatjørndammen tok en fatt på tidlig i anleggsfasen. Det er en tradisjonell steinfyllingsdam med tettingskjerne av morene, og er i sitt slag den høyeste i landet, 140 meter. Storvassdammen, Kong Storvass, er derimot bare 90 meter høy, men nesten 1,5 kilometer lang. Det er den største steinfyllingsdammen i Norge. Her valgte en tettingskjerne av asfalt, og grunnen var de store transportkostnadene dersom en hadde brukt morene. Derfor ble det bygd et eget asfaltverk på området. På grunn av værtilhøv av vinterstid stansa arbeidet fra oktober-november fram til mai. Flere hundre arbeidere drev intenst den etter måten korte sesongen. Ved førjuvet var tilhøvet annerledes. Her var det naturlig å bygge en betongdam. Førjevassdammen, som er 1300 meter lang, er den største betongdammen i landet. Ja, i det hele tatt det største betongbyggverket i Norge. En bygde eget betongblandeverk ved dammen, og det ble brukt store mengder is for å betre og herde betongen. En vanlig stor betongbil tar mellom 5 og 6 kubikkmeter i lasset. Regnestykket syner altså at det gikk med over 40 000 lass betong. Parallelt med damarbeidet gikk arbeidet med tunnelene som skulle knytte magasiner til kraftstasjonene. 125 kilometer tunneller måtte til for å få vattnet fram til kraftstasjonene. Hovedlinjene i tunnelsystemet er tunnellene fra Blåkjørnområdet og Sandsavatnet som møtes til Sørdal og går videre mot Kvildal. Tunnelene Sørdal-Kvildal hadde det første gjennomslaget 19. juni 1979, etter mange hindringer som vanskelige fjell og mange vasslekkasjer. Ulla Førre kan sammenlignes med en tretrinnsrakett. Det nederste trinnet, Hylen kraftstasjon, ble sett i drift først. Hylen utnytter fallet mellom Suldalsvatnet og Hylsfjorden. Dette fallet er 67 meter. Stasjonen har 2 aggregat som til sammen yter 160 megawatt og ble sett i drift i 1980. Å sette i drift 2 aggregat ved Kvildal kraftstasjon var det neste trinnet. Stasjonen utnytter fallet mellom Lauvastølsvatnet og Kvildal, et fall på om lag 538 meter. Kvildal kraftstasjon ble åpnet av Kong Olav den 3. juni 1982. Med sine 4 aggregat som til sammen yter 1240 megawatt, er Kvildal Norges største kraftstasjon. Sørdal pumpekraftstasjon utnytter fallet på 465 meter mellom Blåsjø og Sørdal, det siste trinnet i raketten. Det ble sett i drift i 1986. Kraftstasjonen har 4 aggregat og yter til sammen 640 megawatt. 2 av aggregater kan fungere som pumper. Aggregater pumper vatten fra Sandsavatnet og Lauvastølsvatnet opp i Blåsjø. Dette blir gjort når tilsiget er stort, når det er liten etterspørsel etter kraft og når prisene er lave. Utenom de store trinnene i raketten har vi de mange små tunneller, dammer, luker, pumpestasjoner, transformatorer og så bortetter.
som nå en del av Norges stolte kraftstabbur, som står der klar til å sende energi østover når den strenge vinterkulla kommer. Det gjort et enormt plan- og anleggsarbeid. Anlegget samlet sett Norges største kraftreserve. Arbeidet som lagt ned har sprengt grenser innan norsk vannkraftutbygging og vekt oppsikt langt utenfor landets grenser. Arbeidere og maskiner som i lang tid har flyttet fjell, trekker seg nå attende. Brakker og monteringshaller blir demonterte og sendt bort. En gigantutbygging som Ulla Førre setter naturlig nok spor etter seg, både i landskapet og hos de som var med. Vi har vært nå så mange år at vi tror vi skal være her, men det viser seg det at nå ser vi båten komme og hente det som de leverte her for mange år siden. Så nå ferer det ut fjorden igjen i stedet for tidligere, da det kom det inn, og da var det litt mer glød over det. Men nå da det forsvinner ut fjorden, så er det bare bevis på det at anlegget er slutt. Nå står landskapsreparasjonene av. Helt fra planleggingsfasen har landskapspleie vært en prioritert sak. Veg- og ledningstraséer er mest mulig tilpasset terrenget slik at de ikke skal virke alt for skjemmende. Massetak og steintipper blir planerte og sådde til etter oppsette planer. Tiltak for å bøte på skadeverkene på jakt og fiske er også viktige oppgaver. Av omsyn til laksefiske i Suldalslågen er en mellom annet plikta til å sikre en minste vassføring i elva. I tillegg er det bygd laksetrapper der elva renner ut i Sandsfossen. Når et anlegg gjort ferdig av anleggsdivisjonen i Statkraft, er det driftsdivisjonen som tar over. Når det gjelder Ulla Førre-anlegget, er ansvaret for drift og vedlikehold nå overført til Vestlandsverket, som har administrasjonssenter i Sauda. Her ligger også driftssentralen, der en overvaker og fjernstyrer krafta fra Ulla Førre-utbygginga, sammen med krafta fra Eifjord og Folgefond-utbygginga. Vestlandsverket er den største av driftseiningene i Statkraft. Fra Sauda styrer en i alt 12 kraft- og transformatorstasjoner i Rogaland og Hordaland. Men hva med Suldal? Denne vesle utkantbygda som ble valgt til å bære Norges største kraftutbygging. Sommeren 1974 startet arbeidet. Hvordan ser bygda ut 15 år etter? Ble den lokale kulturen slukt av turbinene i Kvildal? Det som er min konklusjon er at kanskje det motsatte har skjedd, at den på en måte har vært så bevisst de problemene som en kunne møte, at den har mobilisert omkring sin egen kultur. Dette har særlig skjedd da, i gamle Suldal kommune oppover i Dalføre, men også her på Sand. Slik at resultatet, for å si det kort og enkelt, det er vel heller at bygdekulturen har kommet styrka ut av utbygginga enn at den har vært nærmest utradert som enkelte var redde for.